Har de hørt om Langåra? Teltøya som eies av Oslo og Asker kommune i fellesskap og administreres av Oslo. Det er den øya vi ser foran oss nå. Den ligger ute i Oslofjorden et stykke og ligner for så vidt alle andre øyer. 2 kilometer lang, 240 mål i alt med skog, sletter, fjellrabber og strand. Den ser idyllisk ut. I virkeligheten er den et lite paradis. Fjordbåten Silius tar oss ut til øya en tur, men først skal vi hilse på medpassasjerene våre. De er nemlig alle sammen innbyggere i dette lille frisamfunnet på Langåra, et samfunn som bare lever om sommeren. Middagsbukta er hovedveien inn til øya. Så snart frosten er gått av bakken, begynner trafikken på denne hovedveien. Da kommer pionerene for å reise familiens sommerhjem. Det gjelder nemlig å finne den rette plassen tidligst mulig. Det blir mange tunge bører av det, for familien er kravstor. De fleste innbyggerne på Langåra bruker sine egne kjøretøyer når de skal ut. Og alle setter sin ære i å lage sommerhjemmet best og flottest mulig, for her skal de leve både uker og måneder. Og nå er alle familiene også kommet ut til paradiset, der alt er felleseie, der det ikke er skatter og avgifter, der ingen har mer rett enn andre, og der det eneste kravet til innbyggerne er ro, orden og renslighet. Frokost, frokost i paradiset. Han bestefar har bodd på Langåra i uminnelige tider, og han må ha sin morgentur. Det er unødvendig å fortelle hva de yngste setter mest pris på.